Frisparket går. Ja, venter litt. Her da. Og Vindbjart deklarerer. Nei, returen! Sandvindel. Fjell, unnskyld. Her, så går innlegget! Og det er 1-0 Vindbjart! Hvem andre enn Øyvind Gausdal. Her kommer innlegget, og det er 1-0 Vindbjart. Vindfjell. Vindfjell drar av en. Og her da. Nok en. Her har vi bare spilt i 13 minutter, men her da. Hjørnesparket. Ut. Skuddet går. Det går tilbake til kvalen. Jossen her. Vindfjell. Mafi. Mafi. Mafi drar av. Og her da er det 2-0 Vindbjart. 2-0. Mafi drar av. Og her da er det 2-0 Vindbjart. Det går rett i skallen til Ivar Furu. Vindbjart kommer igjen. Her er Vindfjell. Her da. Viktig fot. Vindbjart kommer igjen. Her. Hagen får boksa unna. Mafi. Kjenner Vindbjart igjen. Langskuddet blir ufart. Kom til Gausdal. Her kommer Øyvind Gausdal igjen. Ingen. Her kommer Byåsen i fullt firsprang. Hansen. Hansen prøver seg med en avslutning. Den går rett i klypene på. Funker det veldig godt for Vindbjart og krydderfotballen. Så er det bare det å holde sånn i kamp etter kamp. Her kommer Vindfjell. Prøver seg på et skudd, og det er har en god frisparkfot, Hansen. Den går sleie Byåsen. Her kommer Hansen. Hansen. Og den går ut i feltet. Kjempebollen til Gausdal. Jansen. Langhuggen. Langt kast. Furu. Kommer vi til avslutning her, Byåsen? Her går skuddet. Gunnes. Mye klabb og bob i feltet. Gunnes, det blir klarert igjen. Her da. Det har skjedd større mirakler av fotball enn at 2-0-ledelser har blitt tatt inn. Her kommer Arne Gunnes. Her kommer Byåsen, og det er Nossum. Prøver seg på en avslutning, men den går. Her kommer Kvålen. Kvålen til, nesten til Gausdal. Her kommer Ås. Men det forsøker. Får tilbake ballen her, Haugeseth. Prøver seg på et skudd. Går rett i Vindbjart-blokka. Her kommer Valla Dunne. Til Furu. Furu med et skudd! Å, det går rett utenfor. Her kommer Vindbjart igjen. Den går over fra. Her kommer Øyvind Gausdal. Gausdal! Nå. Her kommer Vindbjart. Kvålen. Tobias Kollet. Her da.
Gjøsdal. Ingebretsen til Jansen. Da kommer innlegget. Den går ut i feltet igjen. Gjøsdal får ikke klarert unna her da. Det forsøket er... Her går hjørnesparket. Og der er det redusering for Byåsen. Arne Gunnes sørger for det. Hjørnesparket. Og der er det redusering for Byåsen. Spilt i 96 minutter får Byåsen den siste muligheten. Her. Åh, det er nærmest.